Og da skal vi gjøre klart for prøveløp. Til start! Første 500, Mr. Chocolate, 25 blank. Første 500, Spiklyna, 44,5. Første 1000, Mr. Chocolate, 22,5. Første 1000, Spiklyna, 39 blank.
har vi resultatlisten ifra prøveløp. Nummer 2, Mr. Chocolate, kilometer 10-21,2. 1, Kiss My Lips, 23,5 megalopp. 3, Spiklyna, 35,2. 4, Vikingblesa, 35,2. Og 5, Smerappa, 41,4. Og de var godkjent. Nummer 6, Aspejuni, var diskvalifisert for galopp.